Hvad? Hvad har du fået til morgenmad? Morgen... Hvad hedder det på norsk? Frokost? Siger det? Ja. Morgenmat? Morgenmad, ja. Det siger det? Ja, frokost siger det. Ja, morgenmat. Ja. Morgenmat. Ja. Morgenmat. Og i umujangfu. Nå, velkommen til, til Sydsiden, Ohi. Tusind tak. Hvordan er det at sidde på den her tribune for dig? Nej, det er nydeligt. Som jeg har sagt, den atmosfæren Brømmefansen lagde mot Horsens, det var helt fantastisk. Så jeg kan se for mig, at det er 10 gange bedre, når de er på hjemmebane. Så jeg glæder mig utrolig mye til søndag. Betyder fans og det der samspil med fans, betyder det meget for dig? Utrolig mye. De er vår 12. mand. De gjør oss stærkere. Lyden fra dem gjør at vi klarer å yte det lille ekstra som man ofte trenger i spesielt tøffe matcher. Også når man også får den atmosfæren, så vil man også gi noe tilbake. Så man tar den ekstra taklingen, det ekstra løpet. Og så vil man alltid da score mål for å høre enda mer lyd. Så de er utrolig viktige for oss. Du kom til Brøndby, var det dagen inden deadline day? Ja. Prøv lige at forklare lidt om forløbet med Brøndby, og hvorfor du endte her. Nej, det var egentlig, jeg havde fået besked om, at jeg ikke var ønsket i min tidligere klub. Og da var egentlig Brøndby ganske tidlig på med interesse. Det var ikke noe konkret, men det var interesse derfra. Og når jeg fik besked om det fra agenten min, så var det jo en klubb jeg ønsket å gå til. Jeg visste jo litt om klubben fra før, ettersom at jeg har spilt i samme klubb som Tobias Børkeie. Og jeg pleier alltid når en spiller som jeg spiller med går til en ny klubb, så pleier jeg ofte å følge litt med første perioden. Så da så jeg jo på Brøndby og så hva slags type fotball de spiller og litt sånne ting. Så da var det noe jeg ønsket å gjøre, å komme hit. Så da var jeg utrolig glad for at det gikk i orden. Jeg skulle jo reise dagen før, men fikk plutselig beskjed av Røde Stjerne at jeg ikke var klarert for å reise. Og jeg vet ikke hvorfor, men det virker som at de hadde lyst til å holde meg så lenge som mulig, av en eller annen grunn. Men jeg er her nå, og det er jeg utrolig glad for. Det virkede også, som om du meget gerne selv ville Brøndby, altså sådan helt aktivt. Ja, ja, uten tvivl. Jeg havde jo flere tilbud, men det er lidt den totalpakken med god supporterkultur, bra fotball og familie. Å bo i København eller bo i Danmark, det er som å bo i Norge, det er som hjemme. Det er et trygt sted for familien min. Jeg har 2 barn på 1 og 3 år. Så det er så viktig med den totalpakka at jeg føler det, at det er trygt for dem også. Og det er det jo i Danmark. Så hele den totalpakka var perfekt for meg på det tidspunktet her da. Og så er du kommet ned i omklædningsrummet, og det er jo liksom å være i Norge. Ja, ja, ja. Vi har jo et ordtak da. Det er godt å være norsk i Danmark. Så vi nordmenn liker oss godt i Danmark, vi. Så forstår vi jo godt. De fleste nordmenn da forstår jo dansk, selv om kanskje ikke alle danske forstår oss. Men så... Nei, jeg trives. Jeg har vært der i drøyt en uke. Jeg trives allerede veldig godt. Så nå må jeg bare få en leilighet på plass og få familien min ned for at alt skal bli perfekt. Ja. Og... Du har jo været topscorer i Molde og i Eliteserien. Hvad vil du gerne opnå her i Superligaen? Nej, ikke et godt spørgsmål. Først og fremmest sætter jeg altid mål i forhold til laget, hvad vi har lyst til at opnå. Og vi vil jo kæmpe i toppen. Vi har lyst til at spille i Europa, så det er jo et mål. Vi fik en tøff start, men jeg tror alle alltid har troet på at vi kan snu det, og var en godt steg i riktig retning nå sist mot Horsens. Jeg synes vi gjør en bra kamp, hvor vi styrer det meste, de skaper ikke så mye sjanser. Så er det å fortsette å bygge videre på det nå, så får vi se hvor langt det tar oss. Men målet er egentlig bare å bidra så mye jeg kan for at vi tar mest mulig poeng og kommer så høyt som mulig på tabellen. Hvem har
Altså, er der nogen i truppen, som sådan har imponeret dig, nogle af de unge, eller Bas? Jeg synes, det er flere spillere her, som er utrolig gode. Nå er jeg ikke så kjempegod med alle navnene enda, men det kommer. Men jeg synes, alle andre i spissen, Kvistgården? Garden? Kvistgården? Jeg synes han veldig bra. Stort talent, og han tror jeg hvis utviklingen hans går som jeg har sett det siste nå, så tror jeg den kan stige, og han kan bli en utrolig bra spiss for Brøndby i framtiden. Så han er en av de jeg synes spesielt er utrolig bra. Kan du gøre sådan lidt klogere på din vej til topfodbold? Altså, hvordan startede det for dig med fodbold, og hvor og så videre? Nej, det startede et lite sted som heter Holmlia. Der spilte jeg frem til jeg var 14-15. Så dro jeg til Lillestrøm og spilte der et par år. 6 år faktisk spilte jeg Lillestrøm. Hvor jeg spilte en del. Jeg har egentlig utrolig mange kamper i tippeligaen, eller elitserien som det heter nå. Men da spilte jeg jo en mer defensiv posisjon, faktisk. Jeg var defensiv midtbane. så jeg var litt sånn, det er det de kaller potet da. Jeg kunne spille litt flere posisjoner, men jeg spilte mer sentral midtbane og kant. Så dro jeg på lån, det kom en ny trener, så jeg dro på lån til et lag i en divisjon under som heter Jerv. Spilte der i et år, skårte en del mål, ble hentet av Stabæk. Spilte der i 3 år før jeg dro til Molde. Spilte i Molde 3 år, og så Røde Stjerne i 7-8 måneder før jeg er i Brøndby nå, forhåpentligvis mye, mye lengre enn den siste klubben jeg var i. Men hvornår ble du så omskolet fra midtbanespiller til angriper? Hvornår var det? Siste året mitt som i Stabæk. Jeg tror det var i 2018, faktisk. Da var det da jeg ble spiss. Altså, da spilte jeg bare spiss etter det. Men så kom jeg til Molde. Og da spilte jeg en halv sesong spiss, også en halv sesong på kant. Men siste sesongen i Molde spilte jeg bare spiss. Så det har vært litt frem og tilbake, men jeg kan si at jeg kanskje har spilt spiss, fast bare spiss, i 2 år, eller 3 år da. Har spilt spiss. Ja. Så det er ikke mange som vet det, at hvis du på en måte går tilbake til de andre klubbene mine, så ser du at jeg har ikke spilt spiss så lenge i karrieren min, så derfor også er jeg på en måte også imponert over meg selv at det målsnittet jeg har hatt det siste, det er såpass bra, fordi jeg har ikke alltid spilt spiss. Jeg har på en måte kanskje alltid hatt de kvalitetene til å spille spiss, men jeg har på en måte alltid vært bedre spillere enn meg i de posisjonene, så jeg har på en måte aldri blitt satset på i den posisjonen før liksom, ja, 3-4 år siden da. Så jeg har ikke spilt spiss så lenge hvis du på en måte går tilbake og ser. Så derfor er jeg også på en måte stolt av meg selv at jeg har på en måte klart å oppnå det jeg har klart å oppnå som spiss nå. For at jeg ikke har spilt spiss like lenge som kanskje fleste spisser har gjort da. Ja, fordi dit målsnit er jo på sådan noget, lidt over et halvt mål per kamp. Ja. Det er jo ret vildt. Ja, ikke sant? Det er akkurat. Så det er det jeg sier, så jeg er veldig stolt av at jeg har klart det, så er det det jeg jobber hardt for å opprettholde her i Brøndby. Fordi det er utrolig viktig, som jeg har sagt før i min karriere, er at hvis du skal på en måte ha et lag som kjemper i toppen, så bør det laget ha en spiss som i hvert fall skårer 2 siffre. Så det er derfor jeg er her, for at Brøndby har troet på at jeg kan score de målene, og jeg selv har troet på at jeg kan bidra med de målene. Så jeg tror det her kan bli veldig bra. Men din fortid på midtbanen og kanten har vel også givet dig nogle ting med i dit spil, som gør dig måske til en mer komplett angriber? Stemmer. Det har på en måte sine fordeler og sine ulemper. Men ja, det er uten tvil det du sier, og det gjorde også at jeg fikk mer spilletid,
Fordi hvis jeg satt på benken og kantspilleren ble skadet, så var jeg førstemann. Hvis sentrale midtbanespilleren ble skadet, så kom jeg inn der også. Så det var litt sånn utifra hvem som skulle bytte. Og det gjorde at jeg fikk mer spilletid. Det negative var at du ikke får jobbe spesifikt i en posisjon. Og det kan gjøre deg litt usikker. Hvis du presterer som kant, en kamp, og så neste kamp så spiller du plutselig sentral midtbane. Når du på en måte har fått litt den selvtilliten du trenger som kantspiller. Så det var på en måte det negative med det. Og jeg fikk på en måte... Jeg visste aldri på trening hva jeg bør jobbe med. Ok, kommer jeg til å spille spiss? Nei, kommer jeg til å spille kant den kampen her? Eller kommer jeg til å spille sentral midtbane? Eller liksom så... Det var liksom vanskelig for meg å vite hva spesifikt jeg skulle jobbe med. Mens nå som jeg spiss, det det enkelt. Da vet jeg på en måte at du skal jobbe med avslutninger, du skal jobbe med løp inn i boks, du skal jobbe med de tingene. Spesifikke ting for en spiss da. Så ja, men som sagt, det har sine fordeler og noen ulemper. Hvad betyder det for dig at score i din debut som angriber, og det her med, at ja, vi ved, at du er kommet her for at score mål? Ja, det er dejligt. Det tar litt sånn press fra skuldrene å få den såpass tidlig. Så å starte Brøndby-karrieren med mål og tre poeng, jeg kunne ikke bedt om noe bedre. Så må vi jobbe hardt for å gjøre det igjen. Det betyr på en måte ikke så mye hvis neste kamp er, nå skal jeg ikke banne, men dårlig da. Vi må på en måte jobbe mot å hele tiden på en måte bli bedre og bedre. Så det blir en tøff kamp nå. Randers er vel på toppen. Så de kommer vel hit med troa på at de skal ta tre poeng. Og det må vi bare... slå ned med en gang, og du kommer ikke hit og tar noen poeng. Hvis fansene skal lære deg litt bedre å kjenne, Ohisa, du har nigerianske rødder. Ja, det stemmer. Hva betyr det for deg altså, i forhold til hvem du er som person? Nei, det betyr mye, fordi jeg hadde jo, det var en periode hvor man kan si at jeg hadde litt sånn identitetskrise, fordi du føler på en måte at mamma er jo norsk, og pappa er nigeraner. Og mamma er helt norsk, men jeg følte på en måte aldri at jeg ble helt akseptert fordi at jeg var mørkere enn en nordmann. Også når jeg dro i det afrikanske miljøet, så var jeg på en måte ikke mørk nok for å være afrikaner. Så det gjorde at jeg på en måte i en periode ikke helt visste hvem jeg var, og jeg slet litt med meg selv og selvfølelsen min. Til jeg til slutt bare fant ut at jeg er meg. Jeg er det beste av begge verdener. Jeg har den norske kulturen, men jeg har også den afrikanske kulturen, og jeg har opplevd begge to. Jeg er så på heldig at jeg på en måte får begge to, det beste av begge kulturene. Så det var på en måte en sånn oppbevaring for meg da. Åpenbaring for meg, å bare bli glad i meg selv og den jeg er. Man må på en måte akseptere seg selv før andre kan akseptere deg, og det har jeg gjort nå. Jeg er halvt norsk, og jeg er halvt fra Nigeria. Jeg er stolt av begge foreldrene mine, og stolt av begge land. Og du virker allerede som om, du er blevet meget accepteret her i Brøndby i hvert fald. Du virker også som en person, der godt kan lide at give noget af dig selv, altså give noget tilbage til folk. Ja, jeg føler jo liksom, altså supportere, de viger jo mye af hverdagen sin til klubbene, til den klubben de er glad i. Altså, du tar turen 2,5 time til Horsens på søndag. Du bruker søndagen din da, til å komme til Horsens 2,5 time, liksom. Supporterne gir så mye av seg selv til oss. Så jeg føler på en måte at det skal være så lite å gi litt av meg selv. Vi har et privilegium som fotballspillere. Vi er veldig privilegierte. Det føles jo ikke som jobb, det er jo på en måte, jeg elsker fotball. Og jeg kan på en måte tjene penger på å gjøre noe jeg faktisk elsker å gjøre. Så det å bare vite at man bør være takknemlig for det, og det er så lite man trenger. Det å bare si hei til en supporter, eller hilse på, eller slå av en prat, det er så lite. Så jeg prøver på en måte å gi litt tilbake til supporterne som ofte tar turer for å se matcher og lager den stemningen de lager på kamper. Og litt
Ja, ja, ja. Ja, det der den afrikanske kommer inn, vet du, fordi hvis jeg bare hadde hatt den norske, så hadde jeg jo, du vet, nordmenn jo introverte, de jo litt sånn generte, vet du. Så de gjør ikke det, mens afrikanere, vi jo veldig sånn, veldig energi og du vet, veldig sånn, du hører oss, det lett å høre oss. Så mens nordmenn litt mer sånn lukka, så det det jeg sier, jeg på en måte best av begge. Vi vil gerne se den der dans noe mer i hvert fall. Ja, ja, ja. Nei, den kommer den, man får bare få score et par mål og høre supporterne synge navnet mitt igjen, så kommer det, vet du. Ja. Oi, du kender Anthony Ucha? Ja, ja, ja. Har du nogensinde snakket med ham om Brøndby? Nej, faktisk ikke. Ja. Han var jo en, ja det er 10 år siden. Der var han jo på vej til Brøndby. Det var en kæmpe sag. Vi ville sindssygt gerne have ham, og lige pludselig så blev det ikke til noget af en eller anden grund. Åh, ja, så det vidste jeg ikke. Jeg har faktisk ikke snakket meget om det, men så han er egentlig stadig snakker om som en af dem der, vi gerne ville have, som vi aldrig fik. Ja, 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 ja. Nej, Uja, fantastisk fyr. Jeg lærte faktisk mye af han, da vi spilte sammen i Lillestrøm. Vi spilte jo, længe spilte vi da han? Tre år, tror jeg, vi spilte sammen. Så fantastisk spiller, og på en måte den type spiller som jeg lærte den boks tilnærmelsen han har da, det å være i riktig posisjon og være i boks. Han var alltid i riktig posisjon. Og han skårte jo masse mål for Lillestrøm og så dro videre til Tyskland og skårte der, så nei, fantastisk spiller uten tvil. Så han hadde dere fått mye glede av hvis han hadde kommet hit. Nå er vi deg. Men han hadde også fått glede av å komme hit, så det synd for han også, fordi da får han ikke opplevd sydsiden, så det synd på han.